Dette med healing. Ja. Du har varme hender. Ja, akkurat nå er det litt kaldt. Jeg er alltid veldig kald når... Jo, men det spiller ingen rolle at hendene dine er kalde. Nei. Fordi at når du holder dem over noen, så strømmer varmen fra dem. Ja. Selv om de fysisk er kalde. For det er en energi som kommer gjennom. Og det er litt av denne visdommen, det som ligger litt fremover i tid. Og alle har jo evnen til på en viss måte å gi healing, og så er det noen som utvikler det mer. Eller det er noen som Snåsamannen som, ikke sant, hadde det og brukte det fra han var veldig, veldig ung. Ja. Men det er også noe med at hva skal vi bruke vår inkarnasjon til? Ikke sant? Så du kunne valgt å være healer og stått i et rom og behandle mennesket. Men det jeg har lyst til å si til deg når det gjelder healing. Når du er på TV, når du ler, når folk ser en i øynene dine, så får de healing. Er det sant? Fordi at du er det selv. Det stråler ut fra deg. Og det spiller ingen rolle om hendene dine er kalde eller whatever. Fordi at det kommer fra hele ditt vesen, fra hele deg. Tenk på det. Oi. Tenk på det, Linni. Det er viktig at du forstår. Det er veldig mange som liker den der rare latteren min, så kanskje det er derfor. Ja. Tør ikke å begynne å le nå. Jo, ja. Men den er ikke selvfølgelig en healing. Hvis andre begynner å le sammen med deg. Ja, de gjør det. Da gir jo du noe som smitter. Fordi når jeg har fått meg litt innabords, så husker jeg det var et tilfelle. Jeg var på poker-NM, så var det en som hadde fryktelig vondt i ryggen og gikk på krykker. Mm. Og da blir jeg litt sånn tøff i trynet. Ja. Jeg tuller ikke med eller noe, men jeg blir ikke veldig mye mer trygg. Og så sier jeg, kan jeg bare prøve noe på deg? Han bare, ja, hva skal du gjøre? Jeg bare, kan jeg prøve å hile deg? Og så begynner han å le meg, herregud, ja, vær så god. Og så ler han med kompisen, jeg tror i hvert fall ikke noe på det. Og Niklas bare, oh, here we go again, kjæresten ja. Min. Ja. Og så vet jeg ikke hva, jeg bare gnir hendene mine sånn. Jeg vet ikke hvorfor, sikkert setter på en eller annen film eller noe. Og så bare legger jeg hendene mine på han, og så bare tenker jeg gode tanker. Ja. Og dagen etter så møtte jeg han. Og han var nesten litt skremt når han så meg. Han ville nesten ikke hilse, så sier jeg hei. Han bare, så sier han kompisen, kompisen min er litt satt ut fordi at han føler seg mye bedre, han trenger ikke de krykkene. Jeg bare, hva? Ja. Men jeg tror det sitter veldig mye her også. At, men de var så skeptiske, så han ble redd, han faktisk. Ikke sant, han ble redd. Og jeg gjorde det på Niklas og venner av han også. Nå tror Niklas på det da. Ja, og jeg healer jo hester. Ja. Altså, de har jo ikke peiling, og de blir bra. Nei. Så altså, når noen sier at healing er innbildning, det er noe helt reelt. Ja, okay. Vi forstår bare ikke hva som skjer vitenskapelig. Jeg prøvde å være litt innblikk når jeg sa det, skjønner du? Ja, men at det virker, og når du kjenner det, at du skal bruke det, akkurat som i dette tilfellet her, så hjalp du en person. Mm-hmm. Og du var litt frimodig, og du tørte. Ja, jeg turte, for jeg hadde tatt meg to glass vin eller noe, da tør jeg jo litt mer enn hva jeg ellers tør.